Da har vi Falks andelokk. Veldig enkel andelokk. Billig og enkel. Blåser i fløyta. Ulik styrke. Har andelyder med en gang. Alle får til den lyden. Ja, det bare å blåse. Så enkelt som det går an å få det, men effektivt på ener. Kan du også lage de snadre lydene med å... Enkelt og effektivt.